3, 2, 1 Du, Espen Lie, nå jeg gleder meg Gleder og gruer meg litt da ja, Ok, gruer meg ja. Det herlig da Jeg vet jo aldri da, ikke sant? Du jo Altså, han kan si mye om deg Nå, jeg kjenner ikke deg personlig Men poenget jo at du jo Hele Norges action hero fra jeg vokste opp okay. Navnet ditt har poppet opp Du har vært soldat, leiesoldat Du har drevet da som megler I det kriminelle miljøet Altså det har vært masse, masse mystikk, mye spennende Du en stor, kraftig band Utrolig spennende å få deg på besøk Ja, hyggelig å få lov til å kunne komme hit også Og det passer jo veldig godt at vi var I området her Så det var veldig bra Ja, det kan vi jo på en måte stadfeste med en gang For det, det var jo på en måte litt motivasjon du tok kontakt For jeg skjønte at du drev litt her oppe ja. Hva du driver på Hamar? Hamar, ja det kan du si du, Vi ble kontaktet av som, I de, ja, han som har blitt Hamars tøffeste bonde Eller Hedemarkens tøffeste bonde ja, Hamar jo ikke så Ja, vi kjører hele Ja, ja, hele området her Han tok kontakt med oss I forhold til en sak. Han hadde vært veldig snill og lånt bort noen kroner til en som heter Arne Søberg. Og I forhold til avtaler og sånt, så holdt ikke Arne Søberg det. Og etterhvert så visste de ikke helt hva de skulle gjøre, og tok kontakt da med meg. Og så har jeg da vært med her oppe og hjulpet dem underveis til å prøve å få til en avtale med Arne Søberg. Noe som han har avslått totalt, og vil ikke I det hele tatt komme til bordet. Jeg tror, og jeg litt naivt kanskje, men jeg tror Arne Søberg har også blitt lurt. Det jeg ikke skjønner hvorfor han ikke innrømmer det selv, at han har blitt lurt. Når du da har gjort business med Johannes Flø, da, som han har sendt penger til, Og det jo det vi kan dokumentere borti 77 millioner, som tatt ut på forskjellige lovlige og ikke-lovlige måter. Hvor mye sa du? 77 millioner. Det fast, det. Ja, det det. Det helt, ja. Og han har gjort da dette, en driver da, vært med og investert I prosjekter der borte I USA, fra 2005. Han har ikke fått tilbake en eneste krone, siden 2005. Han har bare puttet inn og puttet inn og puttet inn. Og han har gått så langt at han har lånt penger av businessfolk, av vennene sine, og veldig, veldig mange rundt I Hamar-området, eller Hedmarks-området. Så det noen som berører innlandet generelt? Helt klart. Og det, jeg overbevist at den saken her vel den største svindelsaken I Hamars historie. Og Jeg vet ikke hvorfor ikke avisene tør å skrive ordentlig om det. De skriver litt fordekt på ting og prøver å holde velkomne anonym. Men alle vet jo at det Arne Søberg. Ja, apropos, ja. Får jeg trøbbel da når du sier det, Anders? Det redd med at du kan love det litt? Ja, nei, det, han I per I dag slått konkurs. Ja. Ja, både firmaet hans og han slått konkurs. Og det har jo stått I avisen etter som jeg forstår. Ja. Og så lenge han har slått konkurs, så kan du bruke navnet. Og nettavisen kom med et stykke I dag eller I morgen, hvor de da bruker fullt navn. Okay. Det bare HA som ikke bruker navnet på han. Mm. Ja. Så dette blir den der klassiske rosa. Alle vet det egentlig, men ingen kan si det. Ja, men per juridisk sett så tråkker ikke vi over noen grenser akkurat nå. Nei, så det jeg som gjør det I tilfellet. Ja. Men han har gjort de tingene som jeg sier han har gjort. Mm. Han har overført 77 millioner fra seg selv. Mm. Tappet sitt eget firma med borti 40 millioner. Uff. Og så har han vært og hentet hos sine venner. Og også logevenner. Og ja. Det bare trist. Ja, hvis han trist. Men det jeg ikke skjønner, det hvorfor han ikke vil ha hjelp. For det der vi kom inn for å prøve å få den I tale, finne ut hvor har pengene gått, eller det vet vi nå, vi har finnet ut det utenom han. Ja. Men han vil ikke snakke, ikke ta tak I det I forhold til oss. Nå min kompanjong, Andy, han har vært et møte med en, hvor de da fikk en grei dialog og sånt, men Da, det stoppet der. Mm. Og som Andy sier til meg, han tror faktisk at han så tjukk I huet, at han tror fremdeles at han får tilbake pengene. Mm.
Er ikke det litt sånn menneskets natur? Ofte når folk vikler seg inn i sånne ting, så begynner de med gode intensjoner, og så henger de litt etter. Altså vi alle har sett sånne hus. Ja. Gutten skal starte husfirma, ikke sant? Ja, ja. Og så blir liksom hus nummer tre du selger, finansierer hus nummer en, så bare du får løst ut de penger, så får du betalt dette. Helt riktig. Og så blir det bare en graut. Ja. Og det men så ser vi jo da på handlingsforløpet når han har lånt penger. I noen perioder så har det vært over veldig kort tid. Så han har visst hvem som har hatt penger når. Sånn som på han bonden, sånn, han kan jo bruke navnet på Morten Hjemli. Mm. Han visste jo nøyaktig at Morten hadde penger, eller familien hadde penger, den dagen han kom og spurte etter dem. Mm. Da var det innhøsting av korn. Han hadde vært og levert korn på Mølla og fått en papirlapp på at så mye penger skal du få til våren eller når det er. Og det er sånn der, og da og kommer det veldig stressende. Jeg må låne så mye penger av deg, fordi jeg får ikke lånt den mer i banken eller hva det var for det, husker jeg ikke akkurat den der. Ja. Og de har kjent den i 30 år. Han har gått ut og inn av huset deres, eller gården deres, i 30 år. Har det vært noen sånn lovnader med sånn fantasirenter også? Lån meg 100 nå, så får du 200 og sånn, eller? Ja, i utgangspunktet så er det jo det, men det er den tingen han har sagt selv. Ja. Og han kom jo også med ferdig utfylt skjema, eller lånedokument. Ja. Og det lånedokumentet, bortsett fra beløpet og navnet som står der, så er det helt likt i mange av de andre også. Han har gjort det samme. Altså, jeg kjenner ikke han personlig, men jeg har på en måte møtt den, og jeg har noen omgangskrets. Og jeg har alltid hatt et veldig ålrett inntrykk av han. Jeg synes han virker som en blid og høflig kar. Og liksom, så, ja, altså, jeg møtte den en gang, hvor han satt i bilen utenfor huset sitt. Og i de 2-3 minuttene vi snakket med han, så virket han faktisk oppegående. Mm. Det må det være han som drev en sånn butikk. Helt klart. Og han svarte greit for seg og gjorde da, ville gjerne gjøre en, da, en avtale og komme ned og møte oss etterpå. Mm. Han skulle inn og spise middag med familien. Og det sier vi at ja, det er greit. Da bare ringer du sånn og sånn, og så er vi på det og det hotellet i byen her. Og da, ja, det skulle han gjøre da. Men det han gjør når han kommer inn, han låser døra, og så ringer han onkel politiet. Mm. Og det var det liksom. Da var den closea der. Mm. Og så har jeg prøvd å ringe et par ganger, hvor han ikke vil svare. Og jeg har også ringt til flere av hans lorsvenner. Jeg har fått litt opplysninger derfra. Og så har vi bygd litt videre på det. Og da er den storyen som er da ute i dag, det er det som både Andy og jeg og også Morten Hjemli har jobbet med og fått det. Ja, for en av de tingene som jeg har reflektert litt rundt på rundt deg, da, men altså, du har jo en bra fartstid i en bransje, ja. Og hvis du kan ha en lengre fartstid der, så tar jeg utgangspunkt i at du er løsningsorientert og rettferdig. Ja. Ja, for hvis du er urettferdig i en sånn bransje, så blir du ikke gammel. Nei, du ikke. Det handler om å bruke huet. Ja, å bruke huet. Ja. Jo, men altså er det ikke litt sånn... Så jeg tenker på en måte, hadde jeg kålet til og fått deg på døra, så hadde det vært en fyr vi går an å finne en løsning med. Helt klart. Og det er den biten der. Men du kan si at jeg har et rykte som er 35 år gammelt. Ja. Når jeg begynte med det greiene her, og det var bare tilfeldighet, ikke sant? Mm. Jeg var hjemme på permisjon, og så kommer en kamerat til meg som, du, jeg er blitt lurt i en sånn bilhandel, han dreier med biler da. Sandegata bil i Oslo var den greia der. Det var alle gutta var innom der på lunsj og hadde pratet og jobbet. Ja, så jeg har lurt meg over da jeg kunne... Han hadde kjøpt en bil, og da viste det seg at den bilen hadde da... De hadde vært og vist den, og da han sjekket, det var ikke noe heftelse, ingenting. Skulle komme tilbake dagen etterpå, da hadde han pengene, skulle betale. I mellomtiden hadde de vært i banken og tatt lån på 165 000. En god gaval brukt til selger. Ja. Og dette var jo sygøyner da, så ikke sant? Og det var jo den Dolla og den gjengen der, så han spurte liksom, kan ikke du... det var første jobben min. Da var du ung og fjellig. Ja, ung og lovende, kan du si. Bare vi går på sygøyene, det går bra. Alle skjønner at det blir bråk. Ja, ja, ja. Nei da, så... Ja, så jeg, det kan jeg gjøre, og... Jeg er dum eller hva det er for noe, men i hvert fall...
jeg sa ja til det, også, men så var det et eller annet som skjedde, for det her var på en onsdag, tirsdag onsdag, og så gikk det et par dager før jeg dro opp. Da holdt jeg en sånn sigeuner der oppe på Lillestrøm. Lillestrøm, ja. Ja, av alle steder. Og kommer dit. Det sinnssykt med biler og campingvogner da. Tenkte jeg, fy faen, det liksom... Alle har ja, ja, ikke sant? Og jeg kommer inn der og parkerer da, og da stimer du rundt folk, ikke sant? Nusser de da. Og står og diskuterer da med den gjengen jeg skulle ha tak i. Jeg husker han fyren heter Håkon Josef, heter han der fyren. Men jeg skulle ha tak i da. Nei, han hadde akkurat det han der fyren der. Ja vel, sier han, faen, det var jo synd da, jeg skulle liksom sånn, ja, men hva gjelder det for da? For jeg var nysgjerrig da, men, ikke sant? Nei, så jeg sa jo ikke hva det gjaldt for da. Og så det en fyr som jeg legger merke til, og det han Dolla, har du hørt om. Det han som lurte kreditkassen for 35 millioner I etterkant da, senere. Han skulle hatt en poka. Ja, ja, ja. Han, ser jeg der, han forsvinner bak alle de andre, og så setter han seg I en hvit stor Mercedes, og blir borte. Tenkte jeg ikke noe mer på det. Hvit stor Mercedes på den tiden der, det ja. Betydde litt. Ja, det gjorde det. Ja. Og så kommer, og så, dette kan vi se, jeg må tenke, dette I 82-83. Ja. Ja. Og så ja, det går, står jeg og prater, for jeg hadde fått et sånn beskrivelse av han Håkon Josef. Står og prater, og så tenker jeg, faen, hvem en av de, liksom? Sånn. Så kom spørsmålet etter hvert, og fader, hvorfor spør han så mye akkurat om det der? Og så plutselig kommer onkel politiet ut. Så hadde han der Dolla hadde vært på Lillestrøm politikammer da, og sagt at han ble, eller de ble trua. Av, ja, ja. En hel gjeng var trua hel, på en. Ja, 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 jeg sto der da. Så kom politiet og sa... Det litt godt å være sånn selektivt offer. Ja, ja, ikke sant. Det de hver dag offer. Ja, ikke sant. Og politiene var hyggelige og ordentlig. De var voksne karer, de som kom da. Men de kom med flakjacket og var klare, ikke sant. Så sier han der, en av politiene til meg, jeg har fått en anonym henvendelse. Anonym henvendelse, sa jeg. Hva som greier å få til å komme med sånn, hadde en finlandsete da, eller? Nei, men vi kan liksom ikke si hvem det da. Nei, jeg skjønner det, men det var han som kjørte den hvite marsja da, sa jeg. Ja, det var vel det. Og så sier han I andre polis, du, du klar over hvor mye sigøyner der så? Nei, sa jeg, ikke. Nei, det skal være bryllup I morgen. Så her er det over 200 sigøyne familier. Derfor det så mye folk her. Du går ikke inn der alene uten MG3. Nei. Så sier jeg da, for da hadde jeg plukket ut frem og tilbake. Nei, sier jeg. Men han som står der, det Håkon Josef, det han jeg skal ha tak I. Og da ble jeg veldig perpleks. Altså. Og da innrømte han at det var han som var Håkon Josef. Da hadde han en gull Rolex med diamanter og hele pakka på det. Så jeg tok den og knepte den av armen på han. Mens polisen står og ser på. Og så hadde han en svær diamantring, og så tok jeg den også. Ja. Og polisen bare sto der. Og så sier jeg at jeg kom I butikken I morgen med 165 000, så får jeg tilbake alt sammen. Ikke noe problem. Men kom klokka 12. Ja, det var greit. Og så når jeg skal gå da, eller kjøre derfra, så stopper polisen meg. Du, Espen, eller Li, sier du. Ja. Så... Hvis vi blir stående litt hvis ingen av de kommer etter deg. Så slik at de kommer deg unna, liksom. Ja, så jeg kjempeflott. Takk så da. Takk så da. Og så dro jeg. Og de var da I butikken for å få mer penger. Og klokka 10. Perfekt. Og jeg sa, og de lurte på, nei, jeg hadde avtalt klokka 12. Ja. Og da de hadde gått rundt I butikken og vært stressa som fader. Jeg skal være gul på bildet. Ja, ikke sant. Og nei, da, egentlig burde politiet bare klappe av skulderen, så Espen, dette her har du talent til, helt klart, så fortsett. Ja. Du hadde mer smak da. Hæ? Det måtte være en kongefølelse. Det var på en måte ung oppadstormende, og så rusle inn der, ja. Få alt det andre dine folk, og så ja. Hele, og så løser det seg liksom, det må være ja. En utrolig digg følelse. Ja da, og det jo det som jeg synes også hyggelig da, når vi greier å løse saker for folk. Og hva skal jeg si for deg, jeg har alltid vært opptatt av rettferdighet da. Ja. Det som og det skal være rettferdig. Så I den bransjen jeg har holdt på med, så jeg har alltid kalt meg for megler. Ja. For den torpedoen, det når ikke jeg kommer noen vei, da leier du noen andre som bare ja. Banker på, og så det ferdig. Ja. Men
jeg prøver å megle og få til, til løsninger, for du kan også ha kommet I et uføre som gjør at du har blitt lurt andre veier, eller ting har skjedd. Så det den beste måten å finne en løsning på, på hvordan vi kan få, ordnet opp I dette her da. Det det du går på. Ja, for veldig mange når driten går I vifta, så det snakk om at, det begynner med en god tanke egentlig. Og så klart å ha noen hardcore svindlere, altså på en måte går og låner på bil og selger den på gjørs. Ja. Men ellers det jo vanlige folk som havner I en situasjon de ikke har vært I før, og så handler de på det mest urasjonelle måtene. Helt, helt klart. Og sånn, og så håper de at det skal gå over. Og så han fyren da, som har vært snill da, og lånt den penger, eller han har blitt lurt, kall det hva du vil. Han vil jo ha tilbake pengene sine. Mm. Og, sånn, men sånn som Norge har utviklet seg da, I de siste da, 20 årene, så har det blitt bedre og bedre miljø for de som svindler. Ja. Det ikke noe straff, det ikke noe straff for det, ikke sant? Nei. Og skylder du 70 millioner kroner, ja, det kan du gjøre hva du vil, ikke sant? Da jobber du svart resten av livet, da. Ja. Alt står på kona, hva som helst. Og det er sånn gjenganger på det der. Men du sier rettferdighet, altså du var opptatt av rettferdighet. Ja. Hva det som, det barndommen, det soldatkarriere, hva det som gjort det, altså... Jeg er gategutt. Ja. Jeg født på det som vi kalte fødehjem I gamle dager. Gode gamle fødehjemmet? Ja, altså det sier at jeg litt mer enn 40. Altså jeg er nærmere 40 enn 30, for å si sånn. men jeg født der, og der bodde jeg siden jeg var 3,5 år. Husker du noe fra det? Jeg husker plassen, fordi det var en elv akkurat ved siden av der vi bodde. Og så var det en stor parkeringsplass, eller en plass foran huset, ja. Som jeg så det igjen I voksen alder, så var den veldig liten. Men som guttungen på 3 år, så var den veldig stor. Ikke det rart? Ja. Så, altså, moren min da, originalmoren min for å si det sånn, hun kom dit og plumpet meg ut på det fødehjemmet. Og så var jeg der en ukes tid, det det jeg har fått høre I ettertid. Og så var jeg der til jeg var 3,5, så ble jeg adoptert. Til en familie I Porsgrunn. Møtte du mora di egentlig noen gang? Ja, jeg møtte hun når jeg var 28 år. Ja. Hva skal jeg si for noe? Det var som å møte, jeg skulle hilse på moren din liksom. Veldig hyggelig, men all right. Det var ikke en sånn der, det er ikke Tore på sporet liksom. Nei, det var ikke det. Det ble ikke det. Litt rart? Ja, kanskje, men jeg hadde levd såpass spesielt. Da jeg reiste fra det adoptivhjemmet, så reiste jeg hjemmefra når jeg var 15. 15? Ja. Ja. Og det var, altså, de var et religiøst par. Ja. Veldig religiøst. Så jeg fikk jo med en god del ting derfra, spesielt det med rettferdighet. Ja. Sånn, men som en guttunge på 15 år, så var det litt I opposisjon, og så litt for mye kristendom, og så hadde du noen kamerater som, kan du finne deg I dette det her, og liksom sånn og sånn. Og da ble det til at jeg reiste når jeg var 15 år. Ja, du reiste den da? Da gikk jeg flyttet fra Porsgrunn til Fredrikstad, så gikk jeg ut ungdomsskolen der, ja. Og så dro jeg til... Hvordan bodde du og sånn da? Jeg bodde først på rommet til noen venner av meg. Ja. Og så ble jeg huket inn og kom inn på et sånt ungdomshjem som heter Haraldsheimen, tror jeg. Det ikke Harald Gym, altså? Nei, ikke Harald Gym. Nei, jeg har vært hjemme innom der også, men... Er det ungdomshjem det var? Ja, det var jeg. Så jeg var der og gikk da ferdig 9. da. Så... Og så søkte jeg meg på yrkesskole, og kom på yrkesskole I Rjukan, av alle steder. Jeg søkte Lunde og Rjukan. Ja. Så kom jeg inn på Rjukan. Og da gikk jeg på den yrkesskolen, gikk jeg I halvannet år, men ble veldig lei av det å stå file jernklosser og sånt. Og jeg skulle liksom hadde tenkt da, å bli bilmekaniker. Ja. Men etter halvannet år så stod jeg fremdeles og filte på denne jernklossen. Og så var det da en venn av kjæresten til en dame som jeg kjente, ja. Der oppe på Rjukan. Han hadde begynt på behalskolen.
Og han fortalte at dette var tøft og dette var kult og sånt noe. Så. Så du hadde ikke en soldatdrømmen I kroppen din fra det var Nei. Guttunge egentlig? Nei, det hadde jeg ikke. Når jeg vokste opp og frem til jeg var 15, så var jeg sammen med noen, to, spesielt to kamerater. De var 2 år eldre enn meg. Ja. Det alltid god cocktail på ja, noen kompiser eldre. Da lærer du litt ja, ekstra kjapt. Det gjør du, vet du. Og, men de var jo da en militærnekter og alt sånt nå etter hvert, etter at jeg forsvant, eller de var kanskje begynt allerede uten at jeg vet det, men de røyka litt harsj og de tingene der. Og det nok I barndommen min, oppveksten I Porsgrunn, som gjør at jeg liksom tok avstand fra det greiene der. Ja. Og så når jeg da kom til Rjukan så ble jeg liksom mindre og mindre kontakt med de og så hadde jeg han kameraten her da som fortalte om militær og så tenkte jeg, ja ja hvorfor ikke, og så søkte jeg meg inn på vinterkullet på befalskolen ja. Og da så kom jeg inn på opptak og da går jeg til rektor og så sier jeg du, jeg har søkt på befalskolen 16-17 år gammel da vi 17 år, ja, ja. Og da sier eller så spør jeg da Hvis jeg ikke kommer inn, kan jeg få lov til å komme tilbake og fortsette, for den opptaket var 2 uker, tror jeg. Ja. Ja. Ja, det var helt greit. Jeg hadde jo den fallskjermen, da, for ja. Å si det sånn, at jeg kunne gå tilbake. Men så gikk det bra da, på befalskolen. Så likte jeg den type tjeneste. Mm. Jeg likte det livet som da etter hvert ble. Og så var da I forsvaret med Libanon tjeneste, så var det totalt I 6 år I norske forsvaret. Ja. Ja, og gikk du videre som sergeant, eller var du... Jeg var ferdig, jeg gikk ut som løytnant. Løytnant? Ja. Åh, ja. Såpass. Så det var... Du var en av seg drittsekker som ville plage oss, mener gutta. men jeg har alltid vært sånn... Men gikk du krigsskolen og sånn I etterkant, eller var det andre regler på den tiden der? Jeg kunne gå befalskolens øvelseavdeling, ja. Fordi jeg hadde ikke gymnasiet. Nei. Jeg kunne da selvfølgelig ha gått tilbake og tatt forsvarets gymnas. Ja. Nå husker jeg ikke hva som var regler og sånn I forhold til det, men I hvert fall de fleste som tenkte karriere I forsvaret, da, ja. De gikk jo da forsvarets gymnas, for den var bare på 2 år I stedet for 3 år. Ja. Og så var det befalskole, og så var det da plikttjeneste, og så kunne du søke deg inn på krigsskolen eller befalskolens øverste avdeling. Ja. Men jeg kom til Libanon. Ja, for du kom jo inn midt I den Libanon-tida. Ja, ikke midt I, jeg var den første. Den første, ja. Første kontingent I 78. Ja. Og den type tjeneste som jeg da fikk, den synes jeg var så mye, mye bedre. Det var action, det var skyting, det var bomber og granater rundt omkring. Ja. Og jeg likte det av en eller annen merkelig årsak, så likte jeg det kanskje bedre enn mange av de andre. Ja. Og tok jo da tre kontingenter. Tre kontingenter, ja. Første, andre, og tilbake I 7. For da var jeg ferdig med... Mange måneder totalt var det da? Lenge var det kontingent da? 6 måneder var det da. 6 måneder, ja. Ja. Så 1,5 år der ja. Nede. Ja. Deilig å få andre lukter, andre kulturer, mat. Altså, ja, alt, hele sammensetningen. Ja, ikke sant? Selv om du liksom da, selv om når du der nede, så du lengter jo liksom... til noe annet allikevel, ikke sant? Gjør vi ikke det hele livet? Jo, vi gjør det. Uansett så skulle ja. Vi ha hatt det. Vi skulle egentlig ha det I Kalifornien. Ja, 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 ja. Sånn det, ja. Dessverre. Men I hvert fall så likte jeg den type tjeneste, og så kom jeg da I kontakt med noen som var leisoldater. Ja. Og så tenkte jeg at hvorfor ikke prøve det? Ja. Og så var jeg ute på det. Og ble der også nesten 6 år også. Hvilken på en måte, vei gikk du inn den mercenary-biten da? Altså, hvordan startet den karrieren, og hvordan så det ut på den tida? For nå I dag så ser du litt annerledes ut enn du gjorde da, kanskje. Det gjør det også. Du kan si at det som var leiesoldat, det som heter leiesoldat den gangen, det jo sikkerhetspersonell I dag. Ja. Det jo akkurat det samme som når amerikanerne gikk inn I Irak, så var det flere sikkerhetspersonell. Enn det var soldater fra USA. Ja, og det folk skal være klare over da, litt sånn for det sikkerhetspersonell, da, det jo på en måte, når USA og myndigheter der har interesser I noen fabrikker eller olje eller et eller annet, så skal de ikke sette inn myndighetssoldater der, Nei. Og så leier de sikkerhetspersonell, og ja. Så gjør de egentlig det samme, men ja. Ja, så det bare egentlig... Det lettere å skippe de hvis det blir går gærent. Ja, det jo, og så kan det på en måte involvere deg I en type et oljeraffineri eller et eller annet ting som ikke ja. Ser så bra på papir men vi alle vet ja. At det en og samme ting helt riktig bare at de ikke får de samme forsikringene de gutta som ute ja
Men det var bra, det var jo bra, bra betalt for de gutta da. Men hvordan hukka det opp? Altså, fortell meg de første dagene. Hvordan hamner det? For det må være et sånt, når du går inn for en annen nasjon, du er vant til å ha kongerik I Norge som passer på deg, og du har en viss trygghet at, at de vil prøve å gjøre etter at de henter deg ut, og så plutselig det expendable. Ja. Du går inn, du får cash på hånda, det det du forventer, ikke forventer noe mer, kamerat. Hvordan var opplevelsen når du gikk inn I de første brakkene der, eller? Altså det som skjedde var at når vi var på liv eller på permisjon I Israel, så kom jeg I kontakt. Israel, ja. Du driver ikke der, vet du. Det var der det begynte. Det bare krangel alt, det. Ja, det det. Altså, det det som egentlig, jeg hadde, min jobb I Libanon, det var jo I forhold til å passe på PLO. PLO, ja, det vil si? Palestina. Ok, ja. Og, så jeg fikk jo da et, dårligere forhold til PLO enn jeg gjorde til israelerne. Ja. Mens de som passet på Israel fikk et dårligere forhold til Israel, men et bedre forhold til Libanon. Derfor det veldig sånn... Naturlig nok. Ja. Men I hvert fall på permisjon så treffer jeg en dame som driver å verve folk til en sånn plantasje. Var det fin oil? Ja, selvfølgelig. Og der skjønner du resten selv, ikke sant? Så der havna jeg, og jeg var der I litt over 5 måneder, etter at jeg var ferdig med norske. Altså, hvor var den da? Hvor var det stasjonert? Da var jeg I Israel. Israel? Ja. Og hvordan så, liksom, hadde du uniform? Var det sivil? Var det bevepnet? Hvordan fikk det da? Jeg var først var jeg sivil, og så hadde vi uniformer. Og det som var vår oppgave, var å passe på en sånn plantasje med appelsiner. Ja. Ja, det var det som greier. Det var appelsiner, så tror jeg var noe annet, å hoppe til oliven, eller om det var hoppe til kaffe, ja. Men det spiller ingen roll. Så var jeg der, og I den sammenhengen, der traff jeg andre som var for å slappe av. De hadde en sånn der... Der var ikke mye penger, der var mer ideologi, ja. Ikke sant? Ja. Og det var for så vidt greit. Men var det skarpe situasjoner der, eller var det rolig? Ja, jeg hadde en skarp sånn, situasjon. Ja, ja. Men det var ikke sånn at du gikk rundt og når du la deg på kvelden, at det kaffe, tviss og gobing, og du får en granat inn I skyttegrava der, liksom? Nei, det var ikke det I utgangspunktet. Nei. Det var jo den fremdeles var jo krigen med Libanon, men det var såpass langt unna da, at det var problemet var på grensa, ikke sant? Ja, ja. Ja. Og der kom jeg I kontakt med noen som var der for egentlig for å slappe av, og de anbefalte meg ned til Sør-Afrika, og med et papir I lomma etter noen måneder, så sto jeg I Sør-Afrika. Flydde ned. Hvor landet du? Hva skjedde liksom? For dette ser seg litt spennende. Altså, det må boble over av spenning. Du aner jo ikke hva du går inn I. Ja, nei, det selvfølgelig det spennende, men det, likevel, du har eventyrlyst. Ja. Og når du midt oppi, så tenker du ikke på samme måte som du gjør I etterkant. For da lever, oi, det var så gærent, eller så bra, eller ikke sant? Ja, ja. Der og da så liksom du, det en forventning selvfølgelig. Jeg ble jo kritisert fordi at jeg gikk inn I den type tjeneste fordi jeg ville tjene penger. Jeg ville tjene mer penger enn det som du kanskje gjorde hjemme da, eller det som du gjorde hjemme. Nei, jeg fløy til Pretoria. Pretoria? Ja, som da hovedstaden. Ja. Og så var jeg der på sånn, hva skal jeg si, samlingsområde. Ja. Hvor det var mange andre og folk nesten fra... Det kaserner og hele greia? Ja, kaserner og hele pakka, ja. og sånn. Og så ble vi da fordelt, og da kom jeg på grensa til, altså fra Namibia til Angola, på grensa til Angola. Og det min oppgave, eller den oppgaven vi hadde, det var at vi da skulle stoppe SWAPO til å komme over I Namibia. Mm. Namibia var styrt av Sør-Afrika den gangen. Ja, ja. Jeg vet ikke hvordan det nå. Og det var for å hindre terror. Rett og slett. Ja. Og det var den der det begynte. Da. Men stod du da på en måte på type vaktpost, eller var det ute på patruller? Ute på patruller. Og snoka og prøvde å drive med litt etterretning samtidig? Ja, for så vidt. Så er det jo, vi rapporterer jo alt vi ser og hva som skjer, ikke sant? Mm. Og vi ligger jo ute I bussen,
og følge med og kan ligge da. Altså ligge på OP og ja, ja. Ja, ja. Vi kan ligge der i flere dager, kanskje oppover mot over en uke også. Såpass. Før vi beveger oss videre, fordi at det forventet at noen skal komme, vi har ikke sånn. Vi har fått en mening om at det skal det noen som skal skje, de skal dit og dit. Eller i hvert fall det som jeg tenkte at de kommer i det området som de da vi ble plassert ut. Og sånn, og det var liksom starten da. Men den eventyrlysten du hadde da, var den så alt oppslukende at du på den tiden når du ser tilbake på at du var villig til å dø for å få lov til å oppleve eventyr da? Tenkte ikke på døden, vet du. Tenkte ikke, nei. Er ikke det magisk når det henger det? Det er først nå det blir døden. Ja, det er når du begynner å nærme deg døden, så da er det begynner å bli farlig. Før løp du mot den, du kan. Ikke sant, ja. Så, hvordan var det bevepnet, på hva slags type våpen dere hadde på den tiden? Jeg hadde M16. M16? Ja, amerikansk. Ja? Ja. Og Israel og Sør-Afrika, de sto jo hverandre veldig nært den gangen det var hvit styre i hvert fall ja. i Sør-Afrika. Og så amerikanerne har jo da fora Israel og Sør-Afrika med sine sitt utstyr da, amerikanske utstyr. Ja, så det var mye 5-5-6 ute og rulle. Ja, det var det. Men ja, hvor var vi? Vi drifter av det. Nei, vi var også de første reisa di nede i afrikanske områder da. Det var jo starten. Du passet starten. Da på begrense terrorisme da, inn i landet. Ja. Og da er det jo sånn, da er du der nede, jeg hadde 3 måneder, hvor du da reste hjem på permisjon, og så kom jeg bare hjemme litt. Gi meg en kul permisjonshistorie, for det er ikke mange, du har jo stikker her som jeg sa akkurat. Men, nei. Du hadde vært i Bangkok og sånn, liksom i permisjon? Nei. Jeg har vært i Bangkok, ja. Men det var en sånn helt annen anledning, men jeg drikker veldig lite. Så fornuftig. Ja, jeg tar meg en øl selvfølgelig, men sånn, og det kommer jeg tilbake til det vi startet med oppveksten og de kristne som da har ligget surret bak der, ikke sant? Så det har satt seg? Ja, så det sitter jo enda. Utan jeg skal kalle meg kristen og religiøs, liksom, sånn, men det har gitt meg noen, hva skal jeg si for det, opp i all galskapen da, så har det faktisk gitt meg noen gode pekepinner og retningslinjer, ikke sant? Det har vært en rød tråd der. Ja, for eksempel, for å si det sånn. Så, mens jeg kom hjem, det var kjedelig, ikke sant? De som jeg kjente, de gikk jo på jobb, og de hadde sine ting, ikke sant? Sin familie, og så da ble det til at, nei, det er ikke vits å være her, det er å komme seg ut, liksom. Hvor kan vi dra nå, liksom? Hvordan hukka han jobber på den tiden der? For nå har du jo internett og mailer, og så vil jeg tro at det er mer... Mye enklere nå, ja. Ja, i hvert fall mer åpent, ja, sånn. Det er det. Jeg hadde jo da kontakten i Sør-Afrika, ja. Og der var det også, de hadde spredt seg mange steder i Afrika. Så vi hadde jo også en tur innom Rhodesia, Zimbabwe som det heter i dag. Ja. Så det var masse sånn småjobber da, hvor du gikk inn kanskje var 3-4 uker og så var du ute igjen. Ja. Ja. Og det var da, noen oppgaver var jo å sprenge en fabrikk. Ja. Andre var jo egentlig å ta ut noen. Ja, litt sånn forskjellige. Men dette er jo på en måte... altså, jeg tenker liksom at veldig mye av tingene du opplever, det setter seg i cellene. Mm. Altså, alt blir lagret i kroppen på et eller annet vis, da, ja, mistenker jeg. Men en ting er på en måte de oppdragene du har betalt og er ute og gjør. Mm. Da går du kanskje i en soldatmodus også. Men alt det du har sett på den tida ute, blant sivile, sult, fordervet, altså ettermatta av den terrorismen dere skulle stoppe, hvordan takler den egentlig? Mister du trua på menneskeheten? Nei, jeg gjør vel egentlig ikke det. Men det er klart at du får en helt annen holdning enn en vanlig mann i gata. For du vet, altså når vi er ute, altså, eller den gang jeg var ute, du ser jo bare faenskapet. Mm. Ikke sant? Mm. All driten, det er den du ser. Mm.
Og når du har sett det lenge nok, eller ofte nok, så blir det blir vanlig det også. Okay. Ikke sant? Så jeg I dag, da, det jo, jeg kan sitte og se på TV, eller på, ja, på en film på TV, ja. Og så så begynner og tårene å trille, ikke sant? Altså, det jævlig, altså. Ja, ikke sant? Og det jo en sånn reaksjon som da... Etter at det begynner å bli mer ja, fornuftig. Ja, ja, ikke sant? Men så det liksom den, de tingene du ser, for du sammenligner jo de tingene du har vært med på, og på det du ser her hjemme, og det det du også da ser på TV, da. Takler du det å ha I kontakt med følelsen? For jeg sånn, hvis jeg sitter på TV og så begynner å grine sånn, så må jeg gå og riste litt etter hjulet, eller så bare, jeg ferdig med dette her, jeg kan se det. Jeg prøver I hvert fall ikke noen skal se at jeg sitter der. Det noen gutter, for faen. Ja, ikke sant? Og det sånn... Ja, men det vondt å føle også. Ja, det egentlig det. Det godt, ja. Men det vondt også. Du blir jævlig sårbar, og når du har levd et sånt liv som så ekstremt som du har hatt, da, så har det liksom ikke vært rom for å være så forbannet sårbar. Nej, men det blir en sån blir en image, ikke sant? Ja. Ikke sant? Du blir du innbiller I hvert fall at du tøff og stor og sånn også ska du holde den imagen. Ja. Og det gjør du egentlig for å forsvare deg selv. Mm. Ikke sant? Altså for at det ska bli hva skal jeg si for deg? At det går litt på det går jo på psyken din. Ja. Og så for å forsvare deg selv og gjøre motstand mot nedbrytningen I deg selv da. Ja, ja. Jeg har jo mange venner eller ikke mange men noen venner som har vært med på det her og som har begynt å drikke og bruke stoff ja, selvmedisinering ja, ja. God gamle ja, og borte I dag ja. Ja. Der var ikke jeg har hatt en sånn greie at jeg har vært veldig glad til å snakke med folk ja. Og alle de som gidder å høre nå jeg over den perioden da men den gangen kameratene, de ble sikkert dritlei å høre på historiene, som jeg sikkert fortalte om igjen, men, ja. Men det var min måte å få det ut, akkurat som du går til en psykolog. Du går og prater og får lett av deg, ikke sant? Psykologen kommer kanskje med litt mer riktige spørsmål for å få deg til å prate videre, men det var en sånn fin greie også, å få ut de problemene for meg da. Det blir egentlig så treningsøkt, altså du må prate ofte på det, du må jobbe med det hele, ja. Altså det en kontinuerlig... Ja. For flasker du opp dette her, så kan du råke til selvmedisinering med koppen. Ja, det helt klart. Og det skjer... Da går det fort gærlig, gjør det ikke? Jo, det gjør det. Jeg har jo hatt, eller jeg har vært med folk som da har gått ut I bussen og bare skutt seg selv, ikke sant? Mm. Fordi de orker ikke mer. Og da har jeg vært kjørt. Mm. Ja. Det jo sånn her, selv om det noe helt annet enn det vi prater på nå, men det med selvmord, det jo jævlig tragisk, for I veldig mange av tilfellene så det jo... Hadde hatt det mekler der, det en løsning, ikke sant? Helt klart. Det løsningen ligger der. Men, ja. Men når folk går og gjør det, så det så vondt og så bøkt. Altså tenk, hvor vondt skal vi ikke ha, Espen, for at vi skal der, ja. Avslutte? Ja. Da det håpløst. Ja, det det. Og det, jeg skjønner ikke den biten. Nei. Så jeg har vært med på mye rart og hatt det både tøft og alt, men jeg har aldri vært I nærheten av de tankene. Nei. Men det vet man aldri da, og det går også kanskje hva slags syke du har også. Ja. Ja. Så hele barndom og oppvekst, de tingene der har vært med på, tror jeg at jeg har fått en bra syke da, som kanskje Jeg har innbildt meg, jeg vet ikke om det riktig, men det vet du mye mer om. Ja. Så du I Libanon, og du ute, så det, altså, for det posttraumatiske, altså at folk... Jeg sånn innbild med at hvis du da, mye av feilen på Libanon-greia, du sendte da gutter, som meg eller noen andre, bare rett fra bygda, rett ut til Libanon, ja. De opplever en annen kultur, de ser ting, så han jo rett tilbake igjen I mjølkfjøset. Mm. Og det tror jeg liksom oppskriften at ting kan gå undas, men sånn som du gikk jo veien, og så har du jobbet av deg det gradvis, men du har hatt folka, du har hatt de skuldra inntil deg og miljøa. Ja. Jeg har faktisk en kamerat, ja. Han bor mesteparten av tiden I Afrika, I Kenya. Han fra Gjøvik, og han hjemme I Gjøvik nå. hva skal jeg si for noe? Han kom inn jeg traff han I Libanon, da var han 17 år gammel. Og når jeg ser han første gangen, så tenker jeg, og jeg sier det også til ham, for han sier det til meg at jeg sa det til ham, at hva faen gjør du her?
Han skulle aldri ha vært der, ikke sant? Helt feil. Ja. Så han fikk jo da, etter Libanon, så fikk han jo da erstatning fra forsvaret. Men jeg ikke sikker på om de pengene, om det var fordi at han hadde faktisk fått en granat i, nesten i hodet, ja. Eller om han egentlig aldri skulle ha vært I forsvaret, og forsvaret ikke ville at, han skulle, at det skulle komme ut, at han burde ikke vært der. Jeg har jo lest det, Espen, at en viss prosentandel av oss, helt siden vikingtida, egentlig en viss prosentandel av befolkningen, har et soldatgen som på en måte kan på en måte gjøre at det og klare å leve med det, og klare å avreagere, og har den der eventyrlysten. Også I sånne store utsendinger, så blir det veldig mange av dem som på en måte ikke aktivt oppsøker det. Det som påventet noe bære som skal skje. Jeg kommer ikke inn på skolen før neste år, liksom. Da hopper jeg på at det liksom. Og så blir det... Ja, det det, og det... Og det klart, det samme som, altså som her på, her, eller overalt egentlig I Norge, men eller overalt, det at det noen som blir jegere, det noen som blir fiskere, og det noen som ligger der, ikke sant? De blir trigget av foreldre kanskje, besteforeldre, og så sier, oi, faen, dette jo kult, dette greier jeg veldig bra, ikke sant? Ja. Og så blir de en jeger. Samme som en som står og fisker I elva, eller ute I sjøen for den saks skyld. Men det en viss genetikk der. Ja, ja, som gjør som trigger deg. Ja, fordi du kommer jo fra en kristen upbringing, og så havner du liksom som soldat. Ja. Det henger jo ikke på greip. Nei, det gjør jo ikke det. Du skulle knele rundt og gjøre kristne folk. Ja, ja. Jeg ikke gevær. Du skal få Bibelen, du. Nei, jeg skal være feltprest, jeg vet. Men... Altså, dette kunne jeg tenkt på å prate mye mer om den reisa di der nede for der det sikkert tonn med historier som interessant men videre derfra du kommer til altså du avslutter litt det kapitlet og begynner å komme I Norge og du har fått smaken på det at du har et talent for å megle hvordan utviklet dette seg? Nei, da var det den Sigrenner saken her som løste seg greit og så etter hvert da jeg var hjemme på permisjon når dette skjedde Så jeg borte en periode, så kom jeg hjem igjen, og så begynte jeg å bli mer og mer hjemme. Og da det flere som spør da, liksom sånn, du, kan ikke du hjelpe meg med det og sånn og sånt? Og så, ja, selvfølgelig kan jeg hjelpe deg med det, og så har det utviklet seg sakte, men sikkert da. Det jeg ikke visste når jeg begynte med, det var jo, altså, bare for å begynne på nytt her. Jeg har aldri startet et slagsmål siden jeg var 17 år. Veldig. Good on you. Ja. Når jeg var 17 år, hadde jeg, som jeg sa tidligere, jeg hadde to kamerater som var 2 år eldre enn meg. Ja. Jeg var større enn de, men de var veldig flinke til å lage bråk. Perfekte venner. Ja, perfekte venner. Og med en gang det ble slagsmål, så hentet de unge Li fram. Ja. Ja. Og vi slåss på bygda, vi var på alle forskjellige sånne fester, sånne bygdefester da. Sunn norsk ungdom. Ja, ja. Men så, når jeg var 17 år, så møtte jeg en sjømann. Ja, og han hadde slåss før. og jeg fikk så grisehjuling. Han tørka deg skikkelig? Ja, han gjorde det. Og han kunne sikkert ha gjort meg enda mer hjuling. Ja. Og da bestemte jeg meg selv, ok, nå har jeg fått ordentlig hjuling. Nå skal jeg begynne å trene, og så skal jeg aldri I mitt liv starte et slagsmål. Tenkte du den tanken? Det ble naturlig, tror jeg. Jeg tror ikke jeg tenkte direkte sånn, men det ble naturlig. Jeg begynte å trene forskjellige kampsporter, litt styrkeløft og sånn. Ikke styrkeløft, men styrketrening. Ja. Jeg kunne de tingene som jeg da lærte etter hvert. Da. Ja. Og jeg var instruktør sånn Wolfgang Wedde, hvis du har hørt om han. Ja, ja. Ja, det mange hundre år siden. Gammel legende, det da. Ja, ja, han still going, han. Er det? Ja, ja. Han ble hatt inne på da. Han har sikkert historier. Ja, han har mange historier, det helt klart. Ja. Da kunne jeg såpass mye, følte jeg at det var ikke noe behov for at jeg skulle starte det. Nei. Men når jeg kom på døra da, Så var det jo noen som ikke visste hvem jeg var, eller... En eller annen knetet. Ja, så han tenkte, nei, han idioten her skal vi ta. Ja. Og så har jeg gått og angrepet på meg, og så har jeg forsvart meg, ja. Og så har det gått feil da for meg vedkommende, ja.
Og da løper jeg til onkel, og så anmelder jeg meg. Ja, ja. Så klart. Ja. Og det sånn, men etter hvert, når jeg da hadde gjort dette noen ganger, så skjønte jeg at jeg måtte finne balansegangen. Jeg måtte finne den berømte kanten. Ja. Altså, den ikke lett å finne av livet nei, generelt? Nei, det ikke det. Og den måtte jeg finne. Og det var liksom, jeg snakket jo selvfølgelig noen ganger, jeg ble jo hentet av onkel og satt noen netter og... på overnatting på oppbevaring informasjonsleir ja, ikke sant og da etter hvert så blir det at det som ok trusler og vold hvis du greier å holde deg unna de to tingene men kjøre da streit og riktig ut, i forhold til saken da ja, så kommer du veldig langt ja og det det som da jeg begynte med å kjøre på den Og aldri det, og etter hvert, når du da ser, allikevel blir anmeldt for noe du da ikke har gjort. Du blir sikkert lett anmeldt, vil jeg tro. Ja, de prøver seg i hvert fall. Ja. Men uansett hvor jeg går inn i dag og spør om å få ta, hva skal jeg si, om jeg skal komme til deg da, så har jeg enten en opptaker på meg, eller at det blir filmet. Ja. Og det for, like mye for min del som for din del, ja. Ikke sant? Ja, ja. Fordi at jeg vil ikke ha det at det, altså hvis jeg skal sitte inne hver gang jeg har vært og besøkt noen, da blir det ikke noe Nei. Business på det. Nei, da blir det dårlig betalt. Ja. Det blir dårlig timetårlig. Ja, veldig, veldig dårlig. Så, men du må jo ha hatt mye profilerte saker, for altså navnet ditt. Ja. Det er ikke mange i Norge som ikke vet hvem du er. Altså hvis jeg kjenner etter navnet kanskje det er ikke noe hæ, Espen Okken altså dette er noe det fra sør til nord så det en vanvittig gjenkjennelse men hvordan har du blitt så utrolig profilert I, rett og slett som eller, altså, folk har jo da valgt å kalle torpedo men det jo ikke det som tilfellet altså du jo på en måte en mekler ja Torpedo det som går under vann, vet du også. Ja. Bam. Når jeg ble huket inn, da, fordi det hadde skjedd noe da, ja. og i begynnelsen skjedde det jo litt. Og, men hver gang det sto noe i avisa, ja. Så fikk jeg enda mer jobber. Ikke sant? Ja. Jo gærnere det så ut, jo mer jobber kom. Så du bare skriver vei, tenkte du? Ikke sant? Så jeg tenkte, at hver gang jeg i avisa eller på TV-en, så det en reklame. Ja. Den ligger der. Folk vet, det finnes faktisk folk som kan løse en sak. Og det som skjer også veldig mye i dag, det at politiet har ikke, sånn som jeg ser da, de har ikke nok ressurser, eller får ikke nok ressurser, til å gjøre den jobben som den værmannsen føler at politiet skal gjøre for dem. Nei. Ikke sant? Det er et marked der. Ja, det er et marked der. I USA så det jo fullt lovlig. Jeg bodde 5 år i Florida, og reiste rundt. Jeg var da i totalt i 43 stater, og lette etter nordmenn som hadde stikket fra Norge, Tøft. Som skyldte penger og sånn. Og det var hentet jo at de ringte til polisen. Jeg sto jo med papirene. Onkel Sheriff kom. Ja. Ja, så sier jeg at han skylder penger, så ja. Ja, men det greit, vær så god. Bare snakket med, så bare kom ut her. Ja. Kom til en enhet, og så kjørte politiet. Gjør du mye etterforskning? Ja, mye, veldig mye. Og de siste, 12-15 årene, så etterforsker du veldig mye, slik at du vet hvor det penger å hente, hvem som har fått pengene. Er det overført til kona? Er det overført til barna? Er det noe? Jeg har kommet til en fyr, for å ta et eksempel. Da. Jeg kommer der. Kom inn. Det ingenting i huset. Han har en madrass inne på et soverom. Han har en gammel sånn der bestemorstol, hvis du husker de gode gamle ledestolene. Han hadde en banankasse den gangen det var banankasser. Ja. Han hadde en lite svart TV oppå der. Ja. Det var alt som var der. That's it. Ja, så jeg har ikke penger. Nei, se. Jeg ser, ja. La merke til det på tur hit. Ja. Så jeg sier til han, jeg kommer tilbake med 3 måneder, ja. Og så ser jeg om det har blitt noen forandring. Ja. Ja, det måtte jeg gjerne gjøre det. Var tilbake i cirka 3 måneders tid etterpå, og har ingenting forandring. Så sa jeg, ok. Nei, han søkte, han var trailersjåfør. Ja. Jeg vet ikke hvorfor han ikke hadde fått jobb, men
Så gikk det noen måneder til, og så kom jeg innom. Da var det kommet litt noen bilder på veggen, og har fått byttet TV-en og så. Ja. Så jeg, nå har vi begynt å tjene penger. Ja, nå skjer det litt. Nå skjer det noe. Nå kan vi komme til en avtale. Mm. Og da gjorde den avtale, og den holdt den og betalte. Ja. Men i det miljøet der da, altså, du har jo på en måte du har et navn, du har et rykte, du har et renommé. Mm. Er det... Krever det mye, altså la oss si at du har en dialog med meg, jeg roter meg opp etter annet, mm. og så pisser jeg på deg. Ja. Altså jeg begynner å bryte avtaler ditt. Mm. Er det vanskelig å holde stoltheten sin utenfor? For jeg har et inntrykk at mange på en måte føler seg tråkket på eller pisset på, ja. Og så blir det jævlig voldsomme konsekvenser ut av det, for at de skal markere seg i dyreverden, ja, ja. Og så ender det egentlig med 10 år på brød og vann. Ikke sant, ja. Og det er jævla dumt. Ja, er det ikke det? Jo. Der har du vært jævla god å slippe det. Ja, dette kan du. Ja, jeg har jo vært inne i noen tur. Er dere krimgutter, holdt jeg på å si, som driver det, og har lyst til det bransjen, så hør etter nå. Nei, det er jo det at du må bruke hodet ditt, og så må du svelge den stoltheten. Ja. Ja. Og det er jo noen ganger jeg kommer, og så sier jeg at okay, jeg kom fra Hansen, da, og du skylder Hansen penger. Så sier jeg, men faen, han fikk jo en bil av meg. Så ringer jeg til Hansen, han sier at du fikk en bil av han. Ja, men det er jo bare renter. Ja, men hallo, vi snakker ikke om renter før, det er jo et avdrag først. Ja. Og så kan vi begynne det som står igjen, pluss renter. Mm, mm. Ja, men det er jo ikke noe jammen da. Ikke sant? Så det er meglingen som kommer inn i den der. Det går begge veier. Ja, ja. Ja. Og så kommer du veldig langt med å være streit. Altså... skyter rett. Ja, du må det. Altså, det er alltid to sider av en sak, da. Ja. Og jeg, når jeg får et oppdrag, så hører jeg jo bare min oppdragsgiver som forteller. Ja. Og så må jeg gå til vedkommende. Jeg først finner ut en del ting, og så må jeg gå til vedkommende, og så snakker man. Og så kommer han kanskje opp med et eller annet som du aldri har hørt om. Ja. Og derfor så det er min, din og Espen, ja, sin side. For eksempel. jeg vet ikke, du vet jo litt om loven, men det... Sånn der, var det sånn karrieretips? Ja. Egentlig skulle på en måte det norske folk, nå vet jeg ikke om det er lovlig, gått inn en spleis, og så leide inn deg til å etterforske vår kjære regjering, og konfrontere dem på lovbrudd. Altså, ja. Jeg føler at det er noe bukken på havresekken her i myndighetsgrenet. Altså, her skulle vi ha hatt en frittstående megler som har gått inn og sett på saken, og så kommer dokumentasjonen. Ja, du Støre, ja. Jeg ser her på papir, ikke sant? Ikke sant? Ja. Tidens reality show. Det hadde det blitt. Det hadde vært sheriff. Ja. Er det lov å etterforske sin egen regjering, tror du? Eller er de fritatt for det? Nei, det er vel ikke det. Altså, media, jeg synes de gjør en bra jobb om dagen, ja. Ja, nå har de rullet opp. Ja, og det synes jeg er veldig bra. Bare, hvordan de behandler en fattig mann i gata, da. Mm. Og så sitter de og skal ha doble feriepenger. Altså, sånn der, hvor er det de greier å få det fra? Jeg vet ikke, du har jo meglet før, men sånn jeg opplever notene, er at i visse tilfeller, så går, og spesielt når det kommer til gårdbrukere, så går staten inn, og så raner de dem, og så tilbyr du dem litt av ransutbytte etterpå. Ja. Og så skal du være takknemlig. Er du morsom, eller? Ja, det er helt utrolig. Ja. Så der er det sånn... Det er først gir jeg deg den strømregningen, ja, og så har du ikke råd til å ta den. Du får hatt litt av, men nå skal du være takknemlig, altså, Espen. Ikke sant? Morsom. Ja, det hadde ikke flyttet i underverden. Nei. Det hadde ikke gått, og det hadde ikke gått i Frankrike, for eksempel. Nei. Og i Latinamerika og Sør-Amerika hadde det ikke gått. Nei. Vi er et sirumpa folkefær. Vi er jo det. Det er jo det det går på. At vi lar oss styre oss. Men den jevne mannen i Norge har det bra. Ja. Vi greier å betale regningene våre. Vi har jobb å gå til, og ting fungerer. Men det er en del mennesker som ikke har det sånn. Men det er ikke nok av det enda. Nei. Og det som er sånn, sånn generelt, at hvis middelklassen da, i Norge, ja, hvis den blir fattigere, ja, da begynner det å bli galt. Ja, for det er der du har akademikere, de som har huene sine med seg, de sitter der. Hvis de begynner å føle at det går galt, da kan det hende at det skjer noe. Ja. Du har det travelt, men jeg håper du skal sikkert ha med senere, så jeg kunne tenkt meg å ha noen gamle war stories også, at okay, vi kunne gått inn, det hadde vært veldig, veldig kult. Ja, ja. Men... en ting som ikke jeg var klar over rundt deg er at en ting er at du er en psykopatfisker, holdt jeg på å si, veldig, veldig glad i å fiske, ja, ikke sant? Og så er du fryktelig glad i sykler, og hvis jeg har forstått det riktig, at du organiserer
to typer turer der, det? Ja, jeg, nå innen per i dag så det, hvis det noen grupper som har lyst til å dra på fisketur, ja. Enten til Florida eller til Kenya, så kan jeg organisere det og sette sammen en tur der. Ja. Og så har jeg to turer i året hvor vi kjører Route 66. Du med å kjøre selv da? Ja, da kjører jeg kjører som guide. Ja. Ja. Og det som da, der kan du da melde seg på der for de som har lyst til å være med på det. Og da får vi litt historier underveis. Da blir det mye diner og liten øl og sitter vi rundt bål om kvelden og prater litt. Ja. Så det blir egentlig litt sånn gjør det. Sånn det skal være rundt en campfire da? Ja da, vi gjør det. Så jeg liker å kjøre med motorsykkel og jeg synes det altså det å kjøre sykkel da, uansett om det i Norge eller hvor du det så befriende, du sitter, tankene blir borte, du bare sitter og koser deg, du nyter livet, friheten til å kunne sitte og kjøre. Ikke det en eventyrs natur? Jo, det det, og det tror jeg flere mennesker burde finne, ikke nødvendigvis sykling, men, eller kjøre MC, men finne sin greie og kunne leve litt mer i nuet. Ja. Jeg treffer mange, jeg blir pensjonist. Mange av de blir ikke pensjonister, og når de har blitt bra pensjonister, så er de tingene far gone, ikke sant? Det synd, tida går fort. Tida går kjempefort. Det ja, jeg hadde tenkt på selv, altså jeg er 44, så det begrenset mange år jeg har hatt med trøkk I serken, så jeg kan gjøre det. Altså, hvis ikke jeg begynner å gjøre det nå, så går jeg glipp av det. Liksom. Ja. Altså, jeg kommer på flyplass, jeg ser eldre nordmenn, da. Spesielt borte I USA, de skjønner jo ingenting. Og så har jeg hatt god tid, og så har jeg sagt, det noe jeg kan hjelpe dere med? Ja, men altså, det helt... Sorry, Mac. USA, det ligger hjertet nært, har jeg skjønt. Ja, det. Ja. Hva det som så spesielt med USA? Hvorfor akkurat statene? Hvorfor akkurat statene? Jeg vet ikke, men det en sånn, var en drøm fra jeg var liten. Adoptivfaren min, han var under krigen, så var han I USA. Ja. Han reiste ut han var på sjøen. Så han reiste ut fra Norge 9. april, eller 8. april, og møtte tyskerne ute I Skagerrak. Nei. Jo, men de tyskerne tok det ikke, for da ville de advare, ikke sant? Så de kom ut, og da var han borte I 5 eller 6 år. Oi. Og han var da mye gikk på, oppås I Norsk Amerika-linje, jeg tror ikke det var, men han I hvert fall gikk med frukt fra Sør-Amerika og til Nord-Amerika. Og da var han jo mye I land og reiste litt rundt I Amerika. Masse bilder derfra, og ble en drøm. Pluss at det var en bok eller en serie som heter Morgan Cain. Morgan Cain. Ja. Han sånn samtidig. Han ond med de onde og god med de gode. Ikke sant. Og det var liksom vært med sånn der, når du da sitter på gutterommet og leser greiene her, ikke sant? Nesten forbudt å lese, I hvert fall hjemme hos meg. Så var jo det sånn, ja... Det så gøy at du nevner noe, Morgan Cain, for jeg jo akkurat for ung til at jeg fikk den på en måte på nattbordet, men så har jeg jo kamerater som prater om det, så jeg har jo hoppet I lydbokverden her, og så jeg på tur gjennom hele greia, for jeg har skjønt at liksom, jeg går glipp av en kulturarv hvis ikke jeg ikke tar den. Ja, ikke sant. Ja. Men sånn avslutningsvis, så jeg tenkte litt på min gode venn Morten Hjemli. Ja. Som sitter og styrer her. Ja, vi fikk jo gjennom det her. Ja. Vi finner løsninger. Vi finner løsninger. Og da, han har jobbet så hardt nå, så tenkte jeg at jeg kanskje legger et godt ord for han. Ja, du ikke? Jo, altså, ta Morten Hjemli. Han bonde, og han en storbonde. Han lukter godt. Lukter godt. Han greier seg pent på håret, og han en kjekk og oppegående mann, men han mangler en ting I livet sitt, og det og han trenger en gardskjæring. Ja. Et godt stykke ved, et skikkelig gardskjæring, et emne. Et emne. Nei, som kan være med å styre. Helt riktig. Så hvis det noen som føler at de kan være det emnet, så hadde det vært veldig hyggelig hvis de kunne tatt kontakt med deg, og du formidlet den kontakten videre til Morten. Du, vi slenger på en kommentar I feltet under her, så folk kan på en måte sånn at de kan, vi tagger den her, Espen starter bonderomantikk. Ja, ikke sant? Det hadde vært mer morsomt enn det som I dag. Ja. Jakten på kjærlighet. Jakten på penger. Liksom. Ja. Jakten på kjærlighet, jo. Ja. Det noe av det samme. Du må jobbe like hardt. Så bra. Du, jeg setter veldig pris på at du tog I tid. Jeg skjønner at du en travel mann. Du reiser og du ordner og du jobber og styrer. Utrolig kult.
Også, hyggelig at vi fikk lov til å komme også. Og det ja. Skal bare mangle det. Og det veldig, og jeg, men vi må si det. Fra dag 1 vi kom på Hamar, jeg har vært der nå x antall ganger, ja. Og det kjempehyggelig, både ute og de folka vi møter generelt. Det hyggelig å være i Hamar. Veldig hyggelig. Innlandsfolk ganske, vet du. Ja. Så får vi håpe at det ikke tråkket over i forhold til, til han du jobber opp imot nå, som forhold til med personvern og sånne ting, men det føler at vi innenfor. Ja, ellers får du bare sette på en pip da. Pip. Ja. Ja. Hvis det skulle være tenkt på. Det blir det, det blir. Ja, ja men ja, du kan jo loven, så hvis du legger deg en konkurs. Så. Ja. Han har slått konkurs, og han, navnet hans kommer opp i andre medier, bare ikke i Hamar Arbeiderblad. Ja. Tusen takk. Så lykkelig.